Hei, hei, og velkommen til Indigo I Grønn. Mitt navn Bente, og jeg kommer til dere fra hobbyrommet mitt her på Tåsen I Oslo. Dette her episode, jeg må sjekke, 17. Så jeg kommer ganske langt. Dette her en podcast om strikking, om spinning, om hekling, og ja, andre fiberrelaterte gode saker, alt som jeg synes gøy å lage. Så hvis du ikke synes det noe gøy, så det kanskje på tide å begynne å gjøre noe. Hvis ikke, så det hjertelig, hjertelig, hjertelig velkommen til å tilbringe litt tid sammen med meg her I dag. Jeg har en del I dag. Bare for å kjøre den stolen litt lengre frem. Så jeg tenkte jeg lage en podcast nå midt i sommerferien. Jeg tenker det går greit. Jeg tenkte jeg skulle begynne med noe jeg har, ja, dette vel kanskje en slags, ikke en innrømmelse, men en slags unnskyldning, eller en litt sånn, prøve å gjøre godt igjen noe som jeg ikke har gjort så bra. Og det at jeg har glemt helt at jeg har en liten sånn sommerstrikk gående hele året. Og jeg har ikke vært så veldig aktiv i Ravelry-gruppa mi, og derfor har det ikke vært så fryktelig mye aktivitet I den, så jeg må skjerpe meg litt, det jeg gjør nå. Nå skjerper jeg meg, sånn ser det ut når jeg skjerper meg. Og den tråden som, eller den samstrikken den heter, Hva I himmelens land gjør jeg med dette garnet? Og det en samstrikk som går ut på, og de der garnestammen ikke helt vet, hva man skal gjøre noe med, enten fordi de veldig pene, men det litt mye farver og sånn, hva gjør jeg med dette her? Eller fordi de så fine, og du bare gnuger litt, du må gnuge litt på dem, du må liksom se litt på dem og tenke litt på dem. Eller fordi de litt vanskelig å bruke generelt. Det har kommet til noen allerede, det mye håndspunner, det trenger ikke være det, det kan godt være alt slags garn, alt fra vanlig kommersielt garn til for eksempel noen sånn forferdelig fekkgarn I plastikk, for alt jeg vet, til nylig lokkegarn. Alt du måtte finne på håndfarver, alt som litt sånn, du må tenke deg litt om hvordan I all verden, hva skal jeg gjøre med det, sånne type garn. Det bare en skavletråd. Det kommer ikke til å være noe ferdig tråd I den forstand, for tanken at vi skal prøve å gi hverandre ideer til hva vi kan gjøre med ulike typer garn, som litt sånn kinky. Så det tanken med hele samstrikken, da, at vi skal på en måte få brukt disse garna, som enten veldig fine eller veldig spesielle. Det for eksempel jeg der som Kari, som har hadde spunnet et garn med perle på. Og hva gjør man med noe sånt? Og det hadde hun laget en sånn, julekule. Ja, det var kjempestilig. Og det noen spunnet garn. Det ikke fryktelig mange der inne. Så hvis du har lyst til å vinne premien, den trekkes 1. desember, som dette her håndspunnet nøste som jeg har spunnet, som jeg lagde Garden Gate av Jennifer Steinges, og så med noen sånne små maskemarkører som jeg laget. Dette her I hovedsak, det I hovedsak Corridale med litt stelina og litt pelsuli. Så, og det sånn cirka 500 meter I denne her. Det nesten 200 gram. Så det ganske, ganske mye gram. Så hvis du har lyst til å vinne det her, og akkurat nå så vinnersjansen veldig, veldig stor, for det veldig få. Jeg har ikke vært så flink til å pushe det da, så det min egen feil. Men nå pusher jeg det. Så hvis du har lyst til å vinne dette her, så det bare å legge inn. Jeg kommer ikke til å legge inn mine ting, jeg kommer til å snakke om de her, fordi ellers så kommer jeg til å vinne det selv, og det hadde jo sikkert vært fint, men det jo meningen at noen andre skal få dette her enn meg. Så mitt bidrag I dag, jeg kommer til å ha to bidrag til dette her I dag. Og begge to har med litt med samme tema å gjøre. Jeg kan legge opp den første her.
Og det har med en ting jeg har vært litt opptatt av, og det er Goethes fargeteori. Goethes fargeteori er noe som veldig få vet om. De har hørt om Newton og Newtons spektrum og sånn, men Goethe hadde ikke hørt om. Goethe, det er den samme Goethe som skrev Faust. Han er litt sånn, litt som multikunstner. Han hadde også en veldig interessant og veldig... Egentlig så er Goethes faglære, den inneholder Newton, men gi mer. Den er utrolig interessant. Jeg skal... Det er så opprinnelig en veldig fin dokumentar om det. Jeg skal linke til den her nede. Kjempefin brittisk dokumentar, og den er så vakker. Dette er matforskjellen. Den er veldig poetisk, nydelige bilder, utrolig flott musikk, og stemningen er alldeles fantastisk. Så den må dere se. Jeg linker til den her nede. Den er litt gammel, men den er kjempenydelig. En nydelig dokumentar. Det er sjelden man sier det om dokumentaret, men den her er vakker. jeg kommer ikke til å gå gjennom hele Goethes faglære her, men jeg kommer til å snakke om de poengene som inspirerte meg til å lage et par garn, som jeg ikke helt vet hva jeg skal gjøre med. Det første, altså, han visste om Newtons fageteori. Men han var litt opptatt av at man kan ikke se på dette med farge uavhengig av den som observerer. Fordi, og årsaken til det er fordi at han la merke til at skygge har farge. Han la merke til at skyggen til grønt lys blir magenta, og likeens så blir skyggen til magenta lys grønn. Jeg skal legge ned et bilde her sånn at du kan se det. Det er et enkelt eksperiment som vises i denne dokumentaren, at det faktisk er sånn. Hvis du zoomer inn på skyggen derimot, så ser du at han er bare grå. Men når du zoomer ut igjen, og du ser lyset, så blir han farget. Så han var litt opptatt av at vår hjerne, det er hvordan vi oppfatter farge som er interessant. Og det at vi lager farge på en skygge som egentlig er grå, når vi får et lys med farge på. Så han mente at det var fordi vår hjerne vil gjerne skape harmoni. Så når vi ser noe som er grønt, så vil vi gjerne skape en motpol til det, på en måte. Og motpolen vi da skaper inn i hodene våre, den er magenta. Det er kjempespennende. De viser dette og forklarer dette veldig mye bedre i den dokumentaren, så absolutt se den. Den ene tingen som han var opptatt av, så han var veldig opptatt av at vi kan ikke egentlig se på farge som fenomen uten at vi tar med oss hvordan vi som mennesker oppfatter farge. Og så viste han også en annen interessant ting. Han la merke til at farge oppstår der lys og mørke møtes. Der det bare er lys, der er det ingen farge. Og der det bare er mørke, der er det ingen farge. Men det er der lys og mørke møter hverandre at farge oppstår. Og han la også merke til, han gjorde Newtons eksperiment, men han syntes det var litt sånn begrenset, så han eksperimenterte litt mer med det her, Newtons sitt prisme, ikke sant? Han kjører hvitt lys gjennom et prisme inn på mørket, og så viser han hvordan det bryter, hvordan du da får denne rogbiffen, denne rød, oransje, gul, grønn, blå, fiolett eller indigo fargespektret. Og så tok han og så lekte han seg litt med det, og så hadde han et prisme som han kunne ta ut og igjen, for så hvordan vinkelen på prismet påvirker dette her. Og han lekte seg litt med det, og så lekte han seg også med at han ikke bare så på hvordan lys inn på mørk bakgrunn, men hvordan en skygge inn på lys bakgrunn virker. Og det han fant da, var at han fant to spektre. Han fant det spektre som Newton fant, som var lys inn på mørk bakgrunn. Men så fant han et spektrum til, som han kalte det lyse spektret. Han kalte Newtons spektrum det mørke spektret, og så kalte han det spektrum han fant
det lyse spektret. I tillegg, han fant jo også Newton sitt, men han fant dette. Jeg skal legge et bilde her av de to spektrene. Der fant han lysgul, cyanblå og magenta. Så han fant to fargespektre. Og dette var de fargene som bare Goethe så, som Newton aldri fant, fordi han ikke lekte seg. Sånn som Goethe gjorde. Så på bakgrunn av dette her, at han fant to fargespektre, og han fant ut at når vi hjernen vår lage farge på skyggen, at når vi har, ser et grønt lys og har en skygge på, så lager han magenta skygge og omvendt, så lagde han et fargehjul, hvor han lagde disse her motsatte fargene på hver side av fargehjulet. Jeg skal legge et bilde her. Som vår hjerne lager for å få balanse i det vi ser. Og da tenkte jeg, var veldig, veldig inspirert av dette her. Så da lagde jeg, dette her var 2018 tror jeg, sommeren 2018, så fant jeg ut, jeg hadde jo sett, jeg vet ikke noe, jeg så denne dokumentaren første gang, det en stund siden. Jeg har vært veldig opptatt av det siden. Det mye mer i den dokumentaren dere bør se den. Det veldig mye om hvordan lys bak det mot mørk bakgrunn i blå, og motsatt når du ser mot et lys og gir det gult. Det veldig mye sånne interessante ting. Det kjempe mye spennende. Dere bør se den dokumentaren. Den gir et perspektiv på farget som man ikke har ellers. Men tilbake til hva det gjorde for meg da. Fordi at da ble jeg litt sånn inspirert. Og så lagde jeg, og tenkte jeg, må jo farge noen, jeg har jo masse, det var den sommeren jeg farget 7 kilo, 7,5 kilo eller noe sånt. Og for jeg hadde masse hvit ull, som var litt kjeldig å spinne, så da måtte jeg jo farge det. Så da fant jeg ut, da skal jeg farge både det lyse spektret og det mørke spektret. Så først så lagde jeg en, jeg har spunnet garn da. Dette her er det mørke spektret, det Newton fant, som er en vanlig rogbiffen. Det var etter beste evne, og litt sånn, de røde var litt sånne røde som jeg liker, så det ble litt, det var ikke sånn rød, ikke helt sånn Newton rød, men det er litt sånn benterød. Og så glider jo over i hverandre, sånn at de får litt, ja, han ble faktisk mer oransje, han er mer rød i virkeligheten, han ble veldig oransje her. Der har vi litt mer den røde fargen han egentlig er. Så dette her er da det mørke spektret. Altså, dette er rundt 250 gram fingering omtrent. Den er sånn 474 meter på 100 gram. Rundt 250 gram. Og så lagde jeg lyse spektret. Jeg klarte ikke helt å lage det så bleikt som det egentlig skulle være. Og så er det det at når det sklir over i hverandre, så får du sånn intens oransje farge når den gule og den magenta sklir over i hverandre. Så egentlig har jeg bare tre farger i dette her nøstet. Og alle de andre fargene kommer til de blandes. Så jeg har en ganske intens gul som er der. Så har jeg denne magentaen som ligger der. Og så har jeg en cyanblå som ligger... Skal vi se. Her har jeg vel en som er ganske cyanblå. Nei. Ligger litt bak innimellom her. Og så har jeg jo en tendens til å lage alle farger litt sterke. Fordi at jeg liker litt metafarge. Så den skulle jo vært litt bleikere, men det tenkte jeg, nei, jeg liker litt sterkere farger. Så dette her er lysspektret mitt. Så dette er den lyse regnbuen min. Dette er den mørke regnbuen min. Og så lagde jeg en med både lys og mørk regnbue på en gang. Som ble denne her. Alt er 250 gram. Så det synes jeg var veldig gøy. Så men dette er jo litt heftig garn å gjøre noe med, for å si det sånn. Så jeg lurer veldig på hva jeg skal gjøre med det. Jeg tenkte at, det er jo bare innrømme, dette her ser litt Steven West ut. Gjør det ikke det? Jeg må se om jeg kan klare å lage noe crazy Steven West-sjal eller noe sånt, og kanskje genser av det. Litt usikker på hva jeg skal gjøre her. Denne her er vel den har mest problem med denne her. Har jeg ikke noe problem med den her, skal jeg klare fint å ha inn som en kontrastfarge et eller annet plass. Dette her.
litt sånn. Dette er ikke helt mine farger. Jeg er veldig her. Her er jeg veldig. Ikke helt der. Men jeg skal finne noe fint av det. Det her ble litt kult. Når jeg fikk det sammen med de andre, så klarte jeg å svelge litt bedre enn jeg fikk det alene. Men dette er jo, det er mye farge her. Det er ekstremt mye farge. Så, dette lurer jeg fremdeles veldig på. Jeg har ikke kommet noen konklusjon. Men jeg vil gjerne ta det med, fordi at jeg vil gjerne snakke om Goethes fargeteori i dag. Fordi det er neste bidraget mitt. Og det er noe jeg har spunnet, noe jeg er ferdig siden sist. Men jeg måtte bare vise regnbuene mine. Jeg skal. Og ja, en ting jeg tenkte jeg skulle vise dere også, som er litt kult. Begge disse to her er 250 gram. De er to forskjellige typer. De har samme antall meter per 100 gram omtrent. Denne her er vel helt like antall meter per 100 gram som denne her, tenker jeg. Denne her er, nei, det var denne her. Denne her er 474 meter per 100 gram, og denne her er 462 meter per 100 gram. Så hjemmespinning er dette omtrent sammen. Du ser, denne her, skal vi se om jeg får ta litt, er mye mindre denne her. Og hvis du ser det tett på, jeg vet ikke om du kan se det, så, nei, den ene blir nærmere enn den andre. Denne her er faktisk tjukkere i omkretsen på garnet enn denne her. Veldig mye, og det er fordi det er to forskjellige typer fiber. Dette her er en Romney. Dette her er en Corriedale. Det er to forskjellige sauraser. Og denne her er mye glattere. Denne her er mye mer fussy. Og det er fordi at denne her er ganske myk. Med lange, glatte fibre. Så da blir den mye, mye tettere i spinninga enn denne her. Som er mye mer sånn krøllete krus på. Da fluffer de mye mer opp. Og bygger mye mer. Får et tjukkere garn. Samme vekt, samme antall meter på 100 gram, mye tjukkere garn på denne her. Og du ser det faktisk, at, jeg vet ikke om du kan se det, jo du kan se det. At denne her, det er mye mer volum i denne enn deg, denne her. Du kan se det, hvis jeg tar det samme vei, så det kanskje, så ser dere at det faktisk er mye mer volum i denne enn deg, denne her. Det var bare en liten, det var en liten digresjon. Små digresjoner må man alltid ha. Ja, men så kom vi til første ferdige prosjektet da, som var egentlig derfor jeg ville snakke om Newtons fargeteori. Fordi endelig, det er et ferdig spinneprosjekt. Endelig så var det lørdag spinning igjen sammen med andre, og det var så koselig. Og det var deilig, og vi satt ute og frøs livskittnake, for det var ikke spesielt varmt ute, og det var iskald vind, men vi satt der, og vi gak ikke. Da hadde jeg tatt med meg en veldig nydelig fiber. Her er garnet jeg spant fra det. Og det er fra Shakira Farms. Utrolig flott. Det er to forskjellige. Den ene er med merino, 80% merino og 20% black. Svart tensel, og den andre, den er med 50-50 jakk og merino. Det er utrolig mykt, det er bare sånn at dere skal få se farvene. Det er en utrolig flott fargespill. Det er to forskjellige fletter som jeg har spunnet en tråd hver, og så satt sammen. For de var samme colorway, kaller de det på engelsk. Farge, kan jeg si fargevei? Det blir bare tull. I alle fall, samme farge. Og utrolig, utrolig vakkert. Så satt jeg der med denne her, og så gikk jeg inn, og så jeg at Tove på spinnvilt, vi sitter jo på spinnvilt og spinner, at hun hadde farget noen fletter i grønt. Det var grønt og gult. Det er bare det at når du spinner sammen, så blir alt grønt, men du ser det er masse gult innimellom her. Så den var grønn og gul hele. Dette her er 100% økologisk merino. Så det er mye gult. Og så begynte jeg å tenke på Goethe da. Fordi at på hver sin side av dette her, dette fargehjulet til Goethe, så har du alt fra magenta til lilla,
Og så har du gult til grønt i den andre kvadranten som er mot hverandre. Og da satt jeg jo og spant på denne her, som er fra magenta til lilla. Og så jeg denne her, som var for gult til grønt, og tenkte jeg, dette må vi teste. Nå må vi begynne å teste, funker dette her? Det er relativt knæsj. Jeg må si det sånn, relativt knæsj. Men jeg tenkte som så, i brioche, så er det på en måte en skygge, ikke sant? Du har en farge foran, så har du en skygge bak. Og tenker jeg, hvis jeg strikker brioche med disse to, så får jeg teste de to sånne farger som ser helt motsatt ut og litt crazy ut sammen. Vil dette være behagelig for øyet når vi strikker de brioche? Så at du får en foran og en bak. Så dette her tenkte jeg skulle gjøre en liten test på. Det er sånn jeg går rundt og tenker på når jeg skal gå på lørdagsspinn. Så jeg tenkte jeg skulle teste den hypotesen da. Fordi at ifølge Goethes hypotese, så når vi ser en sånn, og så ser vi skyggen til denne her, så er dette det vi skal få ut i den andre enden. Og hvis vi ser en sånn, og så ser vi skyggen til den, så skal vi få dette i den andre enden. Så hvis jeg strikker dette i brioche, så bør jo dette være veldig avansert for hodet vårt, for øynene våre, tenkte jeg. Så da må vi teste ut det. Jeg har lenge tenkt å strikke en genser av Steven West, som heter Excuse Me. Den er ordentlig kul. Jeg skal se om jeg kan klare å få lagt inn et bilde her av den. Tenkte jeg, ok, da tester vi hypotesen. Så bruker jeg disse to. Og så ser jeg, blir dette stilig, eller blir dette bare alldeles forskrekkelig? Skal vi se, hvis det bare blir forskrekkelig, så er jeg ikke helt sikker på om Goethe hadde rett i at vi, grunnen til at vi ser farge på skyggen, er at hjernen vår prøver å skape harmoni. Men det ser crazy ut i utgangspunktet, men vi må prøve. Så det er da mitt andre bidrag i dag. Ja, det vet jeg hva jeg skal gjøre med. Det første vet jeg ikke helt hva jeg skal gjøre med, så det kommer nok til å sannsynligvis til å få sett igjen. Jeg tenker at det blir et eller annet Steven West-prosjekt. Jeg må jo si det også, fordi jeg hadde tenkt å si det senere, men jeg har jo blitt med i Fortuna Share of Steven. Jeg hadde jo egentlig ikke tenkt det, men nå har jeg visst det likevel. Jeg skal snakke mer om det etterpå. Da tenker jeg, da kan jeg jo liksom strikke Sius min da, fordi den har hatt lyst til å strikke lenge. Da hva gjør jeg veldig gjerne? Vi får se. Hvis strikken er skjus mye, så ser vi om dette blir bra, eller om dette bare blir alldeles for skrekkelig fælt. Det blir spennende. Litt sånn må vi prøve. Vi må teste ut. Så det var skyggen. Testing av skyggen. Jeg synes det var kult med de to regnbuene. Skyggen må jeg sjekke om det blir bra. Ok, jeg bare sjekker notatene mine her. Da tenker jeg vi går på hva jeg har gjort ferdig siden sist. Vi starter med det jeg har på meg da. Kanskje se her, så har jeg på meg en, ja, dere vet ikke at det er en ny genser, men det er det da. Det er den rosenroten jeg tok og strikket på forrige gang. Det er rosenrot av Lene Tøsti. Jeg har kikket ned for å få dette riktig nå. Den strikket i line fra Sandnes. Nei, ikke. Tynn line fra Sandnes den strikket i. I fargen pudder, og det er 35-11. For det første var jo, det var en topp, og den var strikket veldig figurnær, og den var strikket, største størrelsen var for liten til meg, og det var strikt et tjukkere garn. Så her måtte jeg gjøre noe uansett, så dette puttet jeg inn i mitt regnark, og så fant jeg ut av hvordan jeg skulle lage en A-form på den nå. Så da, skal vi se, ser man sånn, veien, kan dere se helt ned, kan se helt ned. Jeg lagde den litt lang, og så lagde jeg den til genser, 3/4 ærm. Den var egentlig en veldig kort t-skjorte, så jeg lagde en genser 3/4 ærm. Og så lagde jeg en A-forma, sånn at han kan skjule det verste av det som ligger frem på her. Sånn. Jeg synes han ble... Jeg kan
kanskje gå enda lenger unna. Da ser dere litt hvordan det ble. Så, ja, så jeg tok og endret på regnarket mitt, så den jeg kan, ja, for dere som ikke vet, så har jeg laget meg en liten sånn, fordi jeg gjør en del modifikasjoner, jeg har for tjukka arm, jeg er litt for rund, og jeg er ikke timeglassformet og litt forskjellig. Og som regel så får jeg for mye stoff her oppe når jeg gjør rundfelling og sånn, så jeg lager meg en liten regnark for å modifisere ting. Og når jobben min åpner for at vi kan ta en andre, altså vi får jo ikke lov til å komme selv på jobb før i midten av august. Så jeg vet ikke helt når vi åpner for at det kan komme andre inn der. Men der skal jeg holde noen kurser at folk andre kan få det. Det kommer til å være gratis kurs, for jeg gidder ikke å bruke for mye tid på det. Så da blir det litt som det blir. Men skal dere få lov å få det regnarket, men jeg vil gjerne... Det er ikke så lett, det er ikke trivielt, det er veldig mye som må forstå, så mye som må... Ikke bare hvordan man gjør dette her, men også hva jeg har tenkt, hvordan jeg har programmert det. Sånn. Men når den tid kommer til høsten en gang, så skal jeg love at jeg skal legge ut på Revelry-gruppen min, så skal jeg Indigo i Grønn, det er en link til den her under, så er det link til Revelry-gruppen min, det glemte jeg å si. Og der er det også en tråd som heter Hva i himmels navn gjør jeg med dette garnet, og der kan dere legge inn bidrag, det glemte jeg også å si, til den samstrikken min. Nå snakker jeg for mye, så nå er jeg litt på vilspor, men poenget er at jeg kom tilbake til dette med kurs senere. Akkurat nå skal vi snakke om rosenrot. Det er veldig fint mønster her, veldig flott mønster, også veldig fint mønster nede. Skal vi se om jeg kan klare å få til det uten å... Nei, nå viste vi mave, det er ikke bra. Der kan vi se på det. Det er samme mønster der, jeg slår inn samme mønster der som der nede. Veldig pent. Du får tåle at det kom litt mave inn der. Det er ikke verdens vakreste syn, men sånn er det. Ok. Vi får kalle det en spade, tenker jeg. Den er pudderfarven. Den ser jo ut som jeg ikke har tøy på. Dette her ser jo ut som keiserens nye klær. Jeg har faktisk mer farge enn denne her, men den er ikke hvit heller, så den ser ut som sånn der undertøy, sånn, vet, sånn, som er hudfarget undertøy. Kommer aldri til å gå med det. Beklager, dette synes jeg er fryktelig. Jeg vet aldri, jeg synes dette er pen. Jeg liker det ikke. Jeg kommer aldri verden til å gå med det. Så jeg er redd for at denne her genseren ble jo veldig fin, så jeg fortsatte med den. Jeg gjorde den ferdig. Grunnen til det er at jeg har i skapet mitt inn på kjøkkenet nede her på hobbyrommet, så har jeg sånne fargemidler for å farge bomull. Så denne her kommer til å gå inn i vaskemaskinen og bli farvet. Jeg har en burgunder, litt sånn, ja, burgunderrød, så jeg tenkte jeg skulle farve den i. Kommer ikke til å gå med den, hvis jeg... Altså, fint nok garn og sånn. Ikke noe galt med det, det er deilig å gå med, og fantastisk fint mønster. Dette her er jo utrolig flott. Så når jeg fikk modifisert sånn at det ble som jeg ville, det passer meg, så var jeg kjempefornøyd med genseren, bortsett fra fargen. Som er grusom. Skjønner. Det er keiserens nye klær. Jeg ser ut som jeg går rundt naken. Det er bare grusomt. Jeg kommer aldri til å tørre å gå i dette. Så den kommer til å bli farget. Forhåpentligvis ganske fort. Ja, men bortsett for det, så ble jeg veldig fin. Men jeg har fått vist den sånn som han så ut. Jeg snakket jo litt forrige gang om at jeg skulle sette armfellingen litt lengre inn. Det har jeg gjort. Litt usikker på hvor fint det ble, men det var greit nok. Jeg fikk ikke noe ekstra stoff her da, så den sitter pent på. Ja. Jeg tenker vi sier det var den der.
Det meste er ferdig med. Jeg tenker vi tar sokken først, og så kan vi ta andre ting etterpå. Neste er ferdig med. Dette her er junisokken i Britstrikkenært sin tjukksokksamstrikk. Dette her, den heter Ferryman's Delight av Bitter Mikkelborg. Strikket i noen nillegarn. Jeg har ikke så fryktelig mye tjukt sokkegarn. Og en del av det er fra nille. Så, jeg vet ikke om jeg kan se mønstret. Det er det bare, du ser ikke det. Der så er det kanskje litt rann av det. Det er noe flett langs kanten, og så er det en sånn stige midt på. Veldig fin mønster, men ja. Men det skal være, det ble litt, mønster forsvant litt rann i alt, i garnet. Men, det skal være støvle. En støvlesokk. Da er det ikke så fryktelig farlig. Så det var Ferryman's Delight til Britt Strikkenært sin tjukksokk samstrikk. Det er fryktelig vanskelig å si det der, Britt. Forresten, så siste episoden til Britt Strikkenært, det må dere se. Vi har fått koppla om verdens nydeligste, søteste lille lam. Ordentlig koseklump. Åh, han var så søt. Så absolutt, hvis dere ikke har sett den, gå inn på Britt siste podcast og se på en nydelig litt så koppla. Neste er ferdig da. Det var jo over juli måned på alle soksamstrikkene mine, for å si det. Så da starter vi med Fortuna sin. 12-20. Dette er juli-mønstre. Jeg skal bare få den riktig, for den er litt vanskelig. Den heter Dambisa av Norma Endlovu. Den V, ja. Igjen, ikke så veldig, litt vanskelig navn, og litt uklar skrift, så blir det litt vanskelig. Endlovu. Utrolig flott sokk. Den er igjen strikt i Fortuna sokkegarn, Reida spesial. Litt sånn mye mønster til at du ser det er et enkelt hullmønster her. Det er, nei, du ser ikke noe ben i og sånn. Grunnen ikke. Det er et enkelt hullmønster her. Det skal egentlig være doble kast i hullene. Det synes jeg ofte blir litt sånn slaft. Så jeg tok bare et enkelt kast da. Fikk han litt fastere i fisken da. Strikker på pinne 2,5, de er bare faktisk litt småt med. Ikke over der. Ikke over der hadde kast, men over ribben. Det er vridd rett vridd vrangribb, og den tok for mye når du vrei begge to, sånn at den ble rett og slett for stram for meg. Så den er redd går i gavekassen til noen med litt mindre bein enn meg, litt slankere bein enn meg. Jeg har sånne korte, breie bein. Jeg bruker stor størrelse, eller jeg bruker 39, fordi jeg har breie bein. Ikke så lange, breie. Så sånn dobbeltvriing på ribb, det funker ikke for meg. Da må jeg opp i antall maske, det er tydelig. Men i alle fall, pen er de, og fin. Den farven er jo veldig fin, Reda spesial. Så da var den ferdig. Og så må jeg bare stoppe litt. Jeg tenker jeg skal si hvorfor jeg stopper midt i. Grunnen er faktisk at jeg gått opp på meg. I begynnelsen, hvis dere har merket det, så var jeg litt usynk noen ganger. Min mobil vil ikke, det er sikkert en innstilling som jeg ikke har funnet, for det er det jo alltid. Han har ikke lyst til å lage lengre enn 40 minutter videosnutter, så da starter han å lage en ny fil etter 40 minutter. Og når han gjør det av seg selv, og ikke jeg gjør det manuelt, så blir det usynk mellom lyd og bilde. Jeg skal nok finne ut av det en gang. Men akkurat nå har jeg ikke funnet ut av det, så da stopper jeg litt innimellom. Som regel så må jeg jo kle på meg litt og sånn.
Så det, da er det greit, men i dag så hadde jeg ingen som forstyrret meg, og ingen, ikke trengte jeg å kle på meg heller. Så da måtte jeg stoppe han selv. Ok. Siste ferdige prosjekt. Jeg tar litt denne her. Med den. De er... Squiggle and Stripe. Ah, Steven West. Skal vi se om vi kan få hel inn. Det klarer vi ikke. Det er en lang sak. Ganske stor sak. Veldig kul sak. Det var veldig gøy å strikke. Det er strikt i... Skal jeg ta den på da? Så ser jeg hvordan det ser ut på. Strikt i... Dette kom til uvarmt. Her er det uvarmt. Oslo... Oslo Ull fra Oslo Mikrospinneri. Dette her kommer nok til å komme av ganske fort. Det er, sånn går det greit an å gå med den sånn her. Ha den over skuldrene er litt mer utfordrende. Men jeg skal nok klare. Jeg pleier som regel å gå med... Jeg er litt sånn gammel kjæring. Så jeg liker å gå med... Så jeg kan nok sikkert klare å få satt inn den. En sånn det skal jeg klare fint få satt inn en den kan man bli så fin jeg har den over skuldra kanskje vet ikke jeg vet ikke enda men i hvert fall utrolig kult og veldig veldig, veldig gøy å strikke jeg hadde det gøy absolutt hele veien. Den er strikt i, stort sett i Oslo Ull. Den gule, og den røde i midten, og den grønne og den hvite her er Oslo Ull. Så har jeg en sånn gulgrønn som går over i blå mot slutten her. Det er et garn jeg spinner selv, som passer i type garn og i... Og i farge, og så har jeg mellom her har jeg en eller annen silkmohair som jeg ikke aner hva er, fordi at jeg har selvfølgelig mistet lappen. En eller annen silkmohair. Jeg tok alarm en gang. Dette er mye, mye forvant. Men Squiggle & Stripe av Steven West. Kjempe, kjempekult. Utrolig morsomt å strikke. Og jeg skal helt sikkert klare å få brukt det. Jeg må jo si at jeg var jo, hadde tenkt at nei, jeg vil ikke mer på Fortuna, Sierra og Steven, tenkte jeg. Fordi jeg hadde planen om 3 prosjekter. Jeg hadde det fra før, det var Excuse Me. Og når jeg så Squiggle & Stripe, jeg hadde jo ikke planen om det for så vidt enda da. Den så jeg vel litt på, tror jeg. Så jeg liksom, nei, jeg tenkte jeg hadde ikke allerede planlagt så mye Steven West. Og så kom jo Squiggle & Stripe, og så måtte jeg jo få strikt den, for den var jo så gøy. Og så tenkte jeg, ja, jeg er jo ikke med på samstrikken, for jeg var jo for sent ute da, selvfølgelig. Med dette, den fristen for å velge 3. Og så la han ut i skravletrøen, tenkte jeg, kan jeg i hvert fall legge han der, så kan jeg skravle om ikke han. Og da sa Marit snill med meg, så at bare post 3 som du har tenkt å lage, og så kan du være med likevel. Så fikk jeg lov til å være med i Fortuna, Sierra og Steven. Jeg vet jo ikke om jeg er klar å gjøre 6 Steven West-prosjekt, men nå har jeg i hvert fall gjort 1, og så skal jeg legge opp til Excuse Me etter hvert. Så hvem vet, kanskje det blir det 6 Steven West-prosjekt på meg også? Det vet vi ikke enda. Men gøy var i hvert fall. Dette her var veldig fint. Og dette her er Oslo-hylla til Pernille i Oslo Mikrospinneri. Det er kjempe, kjempe nydelig. Det er en veldig flott garn. Det er en blanding av morbærsilke og ull og lammull. Kjempe, kjempe akkurat. Nydelig farge. Anbefales absolutt hvis du ikke har prøvd. Og så minner jeg om at jeg har laget en liten episode fra der jeg var og besøkte Pernille på Oslo Mikrospinneri og hadde åpent spinneri. Så jeg skal linke til det og legge det bak oss. Hvis du ser helt på slutten, siste bildet,
så skal jeg prøve å få lagt det der som en pop-up der, så jeg kan gå inn etterpå og se på den hvis dere ønsker det. Ja, det var det jeg hadde ferdig. Så hva holder jeg på med da? Ikke så fryktelig. Jeg holder på med masse, men det er ikke så mye jeg holder aktivt på med. Jeg gjør jo det, men jeg skal ikke vise alt. Jeg skal vise litt. Det er resten av julisokken, må jeg i hvert fall vise. For dette her, jeg er jo klar til å bli med på tre forskjellige sokker som strikker. For det gjør man jo. Neste jeg har begynt på, det er, jeg skal se om jeg bare får det riktig, Thunder and Lightning av Dawn Henderson. Det er julisokken til Kias Bods Free Sock 2020. Det er en ganske enkel sokk. Jeg er ferdig med den første. Hvis jeg er klar å få inn mønster ordentlig. Nei, det er litt mørk, så det går ikke helt. Altså, kanskje jeg er klar å få... Man får litt sånn skygge på det, sånn at det er sånn sikk... Den går sånn, det er et sånn zigzag-mønster, men sånn... Kia har så fin ord på det, hun kaller det plytter. Jeg synes det er sånn... Knoppe, vil vi kanskje si på norsk. Men jeg liker plytter, det synes jeg hører så fint ut. Jeg kan ikke se... Når jeg får blokka den, så ligger det flatere, da vil dere se det litt lettere. Så det er en veldig fin sokk. Det er en striktig sisu fra Sandnes. Så her er jeg kommet så langt på den andre sokken. Ja, viste ikke så godt på... Denne fargen viste ikke så godt på kontrasten i det. Du ser den når den er... Her ser du det kanskje. Mønstret. Sånn gikk det an å få mønstret frem. Kjempefin sokk. Det er bare 60 masker på den. Og det er derfor jeg strikket den i Sandnes... Nei, i Sandnes for Line. Hva er det jeg sier? I Sisu for Sandnes. Og det er fordi Sisu er det 350 meter på 100 gram. Det er litt tjukkere. Det er jo bare sånn man kan. Så er det når man begynner å bli litt gammel da, skal vi se. Ja, 175 på 50, så det er 350 på 100 gram. Det er litt tjukkere enn sånn vanlig sokkegarn, som ofte er 400 eller 425. Så i og med at det bare var 60 masker på den, så vil jeg gjerne ta og bruke sisu, for det er litt tjukkere. Du bygger ut litt, men likevel så ble det litt trangt over mønstret her, fordi du har en del fellinger og økinger, og det ble litt trangt over mønsterbåten her. Så jeg gikk opp til, jeg strikte mesteparten på 2,5, det går helt fint, over foten her og sånn. Men akkurat over den mønsterbåten, for den strammer litt, fordi du har en del økning og fellinger, så gikk jeg opp til 2,75. Jeg kjøpte sånn fint set, lykkesett fra Fortuna en gang. Med settpinner, der har du alle disse 25 og 75 nå, i tillegg til de vanlige 2, 2,5 og 3 og 3,5 og sånn, så har du disse 75 innimellom. Det er veldig kjekt. Når du bare skal gå opp hittilett for å få litt mer rom akkurat der, mønstret strammer litt mye. Så det var den. Det er en veldig fin sokk. Absolutt, det er en gratis mønster. Siden det er Free Sock 2020, så er det jo et gratis mønster. Dere finner linket til alle mønstrene, det jeg strikker sånn inn på Reverie-siden min. Prosjekt-siden min, den linker jeg til under her. Så hvis dere vil finne mønstrene sånn, så er det bare å gå inn på den Reverie-siden min, og så klikker dere videre innover, så kan dere bare klikke på mønstret. Og så kommer dere inn på mønstersiden hvis dere vil det. Det neste sokken jeg har begynt på, de er fra Britt Strikknert sin tjukksokk som strikken. Det er julemønstret. Skal bare få den riktig. Tuya heter den. Jeg vet ikke om det har med disse her treene å gjøre, men i hvert fall heter den Tuya. En veldig... Sånn ser min ut. Den ble fryktelig stripte. Men igjen, dette skal være inne i støvlet. Så det er en brutt rib, en enkel brutt rib egentlig bare. Enkel sokk med en enkel brutt rib. Igjen strikt med noen sånn nillegarn.
som jeg hadde liggende. Av en eller annen grunn. Jo, jeg tenkte vel at jeg skulle strikke ragsokker, så jeg ikke så nøye når jeg strikker ragsokker. Det kan jeg liksom ta. Så da fikk jeg den vei... Ja. Litt Thunder and Lightning, kanskje? Lignet tålen. Den var litt psykedelisk, men det gjør ikke noe. Det skal inn i støvlen, så det går bra. Ingen fare, jeg strikker den i mannfolksstørrelse. Den andre, den til Kia, den strikker jeg i... Så jeg var, nei, jeg sa ikke hvem som hadde laget den. Det var Tøya av Bobby Siegler. Så det var den. Så den blir nok ferdig neste gang. Det er det jeg har tenkt planen om å sitte og strikke på når jeg redigerer. Og så tenkte jeg skulle vise et prosjekt til som jeg holder på med. Og det er et heftig prosjekt, og jeg kunne ikke dy meg. Når jeg sitter og ser på ting på YouTube, jeg ser jo på mye forskjellige ting. Og så kom det opp en sånn forslag om noe jeg skulle se på, og det var Nordic Stripe Crochet Blanket. Og det så veldig kult ut, jeg skal prøve å legge et bilde av det her. Veldig stilig. Mønster, og det var gratis. Det ligger ut på Red Heart, det heter Yarnspiration. De har en del gratis mønster som de legger ut. Og de er laget i noe som heter Mosaic Heckling. Mosaic Crochet. Og det er litt sånn à la Mosaic Strikk, bare i hekleformat, og det blir så kult. Så jeg satt i gang, fordi at jeg hadde jo egentlig startet på et strikketepp en gang i Alafaslopi. Hvor jeg tenkte jeg skulle lage skyggestrikk. Hvis dere ikke har vært borte skyggestrikk, det er utrolig kult. Jeg skal snakke om det en annen gang. Jeg skal ikke snakke om det nå, for da blir det alt for langt. Det er utrolig stilig. Det er sånn at når du ser på det, så ser det ut som bare noen rille i to forskjellige farger. Men når du ser det fra siden, så kommer det opp. Et sånt mønster, bare dukker opp av inn til et sånt som en slags skygg over hele teppet. Og jeg hadde tenkt, og jeg har fant noen fantastiske mønster. Det jeg hadde tenkt å strikke var The Girl with the Pearl Earring. Jeg kan ikke huske hvem som har malt det. Det er et veldig, veldig kjent maleri. Nederlender, og jeg kan ikke huske noe om han, så jeg glemte å skrive det ned. I alle fall. Fantastisk bilde, og det var et fantastisk mønster. Og jeg kjøpte faktisk på Panduro og alle plasser. Jeg kjøpte alle for Sloppy, for jeg ville ha det som teppe. Og så gikk det opp for meg etter hvert at det var veldig mye jobb, og jeg hadde kjøpt veldig, veldig kjedelig farge. Og normalt vil du jo bare se stripene hvis ikke du kommer i rette vinkelen, for det må jo ses på i rette vinkelen. Så vil du bare få noen kjedelige brune og beige stripp, for jeg hadde brun og beige som hovedfarge. Jeg tenkte, herlig land, dette gidder jeg ikke, så rekte det opp. Så jeg hadde en hel boks med alle for slop i. Så jeg hadde tenkt å lage dette var de fargene jeg hadde, brunt og beige. Litt kjedelig, si det mildt. Så jeg hadde rekt dette her opp, men så tenkte jeg, har denne boksen da, så jeg må gjøre noe av dette her garnet som jeg har liggende. Så jeg tenkte, dette var jo egentlig perfekt å hekle ut til teppet, fordi at da kan jeg ha farge, for jeg har en del farge også på kantene rundt, og så kan jeg ha det der store mønstret, det kan jeg da ha i det brune og det beige. Og jeg satte glad i gang, og begynte på dette her i går kveld. Og det er jo tjukt da, jeg måtte opp i 7 mm i heklenål, og egentlig skulle jeg gått opp til 8. Men jeg kjente at det ville gå galt. Det var litt for tjukt, og når det blir så tjukt å holde på, så brukte jeg en del muskler som jeg ikke normalt brukte, så jeg gikk ned til 7. Jeg har begynt. Ja,
jeg tror jeg lager en dobbel. Den blir rundt 120 cm bredt før jeg lager bordene på utenpå. Jeg skal lage noen bord på utenpå. Så jeg har begynt nederst da. Og så har jeg så vidt begynt på her oppe. Den skal være, denne her beige her skal være, under, være bunnfarven. Og så er den brune her. Det skal være, nå ser det litt 70-tall ut. Det kommer... Det kommer til å endres litt karakter når det mest blir beige med brun, brunt mønster på. Men jeg merket jo, når jeg heklet på dette her, at dette her var tjukt. Det var tjukt, og det var tungt. Og ja, i tillegg til disse fargene her, det skal være det som skal være nede på, så skal jeg ha noen border da. Jeg kan vise de fargene jeg skal få borderen før jeg begynner å snakke om det. I grønn. Skjellig grønn farve, men ned, ned i kassen min, det er det jeg driver med da. Litt sånn, litt sånn forskjellige farger, grønn farve. Nå lager jeg kaos her, skal vi se. Men, og så en hvit her også, som jeg skal ha i båten rundt, sånn at du får ordentlig 70-tall. Ikke bare litt 70-tall, men ordentlig 70-tall. Men jeg tror jeg fikk vondt. Jeg fikk vondt i begge armene mine, spesielt oppå her. Og også på denne armen her fikk jeg vondt. Jeg tror det er musklerne. Jeg tror dette er vinklet og så tungt. Det er så tungt at når jeg hekler, så må jeg holde ting ganske høyt. Jeg kan ikke, når jeg strikker, så holder jeg ting ganske lavt. Men når jeg hekler, så må jeg holde ting ganske høyt. Og da tror jeg at jeg får litt... forløpig, jeg tror ikke det er godt i sene. Jeg tror ikke det er godt i muskelfeste. Jeg tror bare jeg har rett og slett ømme, såre muskler. Jeg har rett og slett blitt støl. Håper jeg. Vi krysser fingeren her. Jeg håper det bare er det. Så jeg skal gi det en liten pause i dag. Og så håper jeg, jeg har ikke lyst til å rekke opp den her også. Det er så stilig det teppet der. Jeg håper jeg kan få lage det. Og det å lage mosaikhekling, det ser veldig kult ut. Det blir veldig, veldig, veldig kult. Og i motsetning til, ja, det er litt som strikke mosaik. Det er ikke sånn som brioche. Hvor du på en måte må to omganger for å gjøre en omgang. Fordi du gjør, eneste du trenger å gjøre er luftmaske, stave og fastmaske. Enkeltstav og fastmaske, det er det eneste du trenger. Så det du gjør er på en måte at du lager luftmaske bak, som når du på en måte løfter en maske av i strikkinga. Og så der du har løftet av en maske, der du har luftmaskeren på en måte, bak, så lager du en stav ned til omgangen under. Og da får du på en måte en farven hele veien ned. Det er ordentlig stil. Skikkelig kult. Og det finnes, de har laget, ikke bare mønstre gratis, men de har masse videoer, hvordan du kan gjøre dette. Så jeg tenker jeg kan linke til de videoene her under også. Det er ordentlig kult. Så hvis noen har lyst til å prøve, dette er morsomt. Kjempemorsomt. Men, ja. Stor boks. Vi setter den fra, ok. Ja, det var det jeg hadde tenkt å snakke om av det jeg holder på med. Nyinnkjøp. Ja, jeg kan jo si litt. Ikke så fryktelig mye. Jeg kjøpte meg en bok som er, jeg snakket mye om Jennifer Wood før. Hun lager veldig mye ting, fine ting. Det var en genser jeg hadde forferdelig lyst til å lage av henne. Se om jeg finner fin. Der, vi kan ta den. Denne genseren her. Det skinner så fint. Det skinner så vakkert. Den genseren her. Kjempefin. Men jeg prøvde å finne mønster på den. Det var litt lettere sagt enn gjort bak, og er veldig fin. Skal vi se. Dette er baksiden. Kjempefin. Skal vi se. Der glinser det ikke så ille. Og så er det en veldig fin sånn skulderparti, som dere ser der.
Så den fantes i denne boka her. Og så fantes han på et eller annet sånn side, men du kunne ikke søke der, så jeg kunne ikke finne han direkte, så jeg bare fikk. Jeg fant boka på ark, tror jeg, faktisk. Det er en del fine mønstre i denne boka, så det var helt greit at jeg, spesielt denne her, tenker jeg at jeg kanskje kommer til å lage. Den synes jeg også er veldig, veldig fin. Det er flere ganske pene mønstre i denne boka her. Vokser jeg på denne. Det er nok de to første jeg kommer til å lage, og så får vi se litt videre hva jeg kan gjøre. Men veldig pen bok. Av Jennifer Wood. Jeg er veldig, veldig glad i Jennifer Wood. En annen som jeg er veldig, veldig glad i, det er Alice Starmore. Og den siste pakken min kom. Vent litt, jeg har bare hatt og lue mønstre her. Den siste mønstre er i boka. Jeg kan hente den, bare vent litt. Sånn. Siste mønstre er fra denne boka her, som heter Glamoury. Og det heter Damsify. Her er jakka. Jeg kjøpte den i de farvene der. Så det, den gleder jeg meg veldig til å strikke. Det kommer til å komme ganske fort på pinnen, tenker jeg. Men det var en garnpakke der med både noe annet til hele jakka, og til lue og rotte. Så det er det jeg har, som kom der lenge siden jeg kjøpte den. Altså. Det bare tar sin tid å komme i posten fra England akkurat nå. Eller Skottland er det vel kanskje til. Planene fremover. Ja, jeg må gjøre ferdig ting. Jeg har faktisk heklet litt på det blomsterteppet, Astrid blomsterteppet og Arne-Karl og så, men det er ikke så spennende å se på at haugen med blomster øker. Så det gidder jeg ikke å vise. Jeg kan heller vise når jeg kommer dit lenger. Men ja, jeg tenkte jeg skulle få gjort mer på, den her lange rosejakka mi fra Kari Hestnes, som skal inn i strikkplanen hans sin samstrikk. Og så må jeg få gjort litt mer på Lindes fane. Jeg pleier å ta en av gangen. Så når jeg først setter i gang med en, så gjør jeg den ofte bare ferdig. Jeg har en tendens til å begynne på mange ting. Sånn, så jeg tar den, og så gjør jeg ferdig den siste jeg gjorde, så gjør jeg ferdig i motsatt rekkefølge. Så ser dere ikke noe annet. Det har en tendens til å gjøre. Sånn gjør jeg ofte. Så nå må jeg bare få. Jeg kommer nok også, jeg må jo bare begynne på SKU-en min. Med disse crazy fargene her. Jeg er dødsnysgjerrig på hvordan denne briochen kommer til å se ut. Om jeg blir ferdig med den, om jeg kommer til å rekke den opp, eller om jeg kommer til å gjøre den ferdig, det får vi se. Hvis det ser helt forskrekkelig ut, så kommer jeg bare til å rekke den opp. Men blir det kult, så kommer jeg til å gjøre den ferdig. Det blir kjempespennende å gjøre. Ja. Og så tenkte jeg litt på, jeg har sett det er veldig mange som har begynt å spinne, og det er så gøy. Tror meg, det er vanvittig gøy å spinne. Men det er veldig mange nybegynnere som har begynt, så har jeg kjøpt en sånn mini eel, electric eel. Micro eel? Jeg har plutselig glemt hva den heter, men i hvert fall. Jeg tenkte jeg skulle gi noen tips hvis du skulle begynne å spinne, for hva som er lurt, hva slags type utstyr er lurt å begynne på, og hva slags type fiber du bør begynne på. Fordi ikke alle utstyr er like enkle å begynne på. Denne her nanovilen heter den. Det var litt tid å huske. Den er dødskul, og den er kjempefin å spinne på, men det er nok ikke noe for nybegynnere, fordi alt er så smått. Og når du lærer å spinne, så lager man ofte litt tjukkere garn og litt klumpete garn, fordi det er litt vanskelig å få alt jevnt og fint.
Og det kan ofte være vanskelig å få det gjennom disse minismå krokene som er på den nanowheelen. Så jeg tenkte jeg kunne gå litt gjennom hva som er lure, hva slags utstyr det er lurt å begynne med for å lære. For det tar ikke fryktelig lang tid å spinne jevnt nok til at du kan spinne pent på en sånn nanowheel. Ikke noe problem, men det vil ta deg, ja, vet ikke, 500 gram før du er der. Røffelig, i hvert fall. Veldig fin som hytterokk og som dra med deg på spinnekvelder og sånne ting. Veldig, veldig fin til det. Fantastisk liten sak, men den er nok ikke det letteste å begynne på, fordi alt er så smått. Du kan ikke spinne tjukt på den. Det er helt umulig. Og det er forskjellige utstyr. Noe utstyr er lett å spinne tjukt på. Andre ting er ikke lett å spinne tjukt på. Noe kan du bare spinne tynt på. Så det er greit å kunne litt rann før man begynner å kjøpe ting. Og så tenkte jeg også, noen fibre er lett å begynne på, og andre fibre er ikke lett å begynne på. Det er egentlig... jeg begynte på et vanskelig fiber. Nå kan du si sånn at etterpå så blir jo alt enkelt, men det var litt kinkig. Så jeg tenkte jeg kunne lage kanskje en liten sånn mini-episode om det, om sånn spinning for nye begynnere. Hvor starter vi? Og så må jeg gjøre ferdig den der fasauteplagget. Jeg må få kara opp, kammer opp resten, jeg lovte å gjøre det. Det har jeg enda ikke fått gjort, og shame on me, men... i sommer. Håper at jeg får gjort litt. Ha, så mange planer. Vi får håpe at det går bra. Så, ja. Så jeg tenkte i hvert fall en sånn liten episode, for det tenker jeg kan være greit. I hvert fall for nybegynnere, fordi det er litt vanskelig å vite hvor man skal begynne. Og hva slags utstyr det er greit å starte på, og hvilke utstyr man kanskje ikke bør starte på. Så... jeg har mange planer. Vi får se om det kommer. Jeg lover ingenting. Bare masse planer. Ja. Så vi får se hvordan det blir når det er sommer. Og da må jeg jo bare ha mer enn opp på pinner og heklekroker. Så det har jeg masse å jobbe med. Så sannsynligvis tilbake om en 14-dagers tid. Vi får se. Men frem til da så får dere ha en veldig, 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 veldig fin sommer. Får dere ha det bra. Kos dere. Ha det bra.